Så det er sol og sommer i Malmö. Høstene ute og... Oi! Oi! Steike! Dro proppene på denne hesten. Han ble jo livredd. Nå dra proppa i 30 fart for å prøve det første gangen. Det var jo ikke akkurat rutinert. Vi får inderlig håpe det går bra. Ble jo truffet her. Oi! Uff! Den armen er nok ikke like hel dessverre. Grønn 5.